Vi vet at mennesker som sliter med rusavhengighet og som sliter med psykiske uhelse har store helseutfordringer. De er blant de svakeste og mest sårbare pasientene våre. Vi vet at særlig for disse pasientene er valgfrihet og mangfold i tilbudet viktig. Det kom tydelig fram da fritt behandlingsvalg ble evaluert. Arbeiderpartiet har brukt mye tid i det siste på å fremstille behandlingen til noen av de svakeste og sykeste pasientene våre som et økonomisk tap for de offentlige sykehusene. De pasientene jeg har møtt, som har fått livet sitt tilbake ved å benytte fritt behandlingsvalg, den behandlingen de har fått, det er altså å tappe de offentlige sykehusene. Mener statsministeren at når det offentlige sikrer helt nødvendig helsehjelp til pasienter som er henvist til det fra det offentlige med alvorlige ruslidelser, at det er et tap for samfunnet? Statsminister Støre. Nei, når folk får hjelp, er det ikke et tap for samfunnet. Og slik vi vil ha vårt helsevesen, så er det veldig mange av de tilbudene som representantene viser til, som fortsatt skal spille en viktig rolle. Jeg har besøkt mange av dem. De gir god hjelp til utsatte, ruspasienter, psykisk helse, som trenger litt annen type hjelp enn det som kanskje skjer i et sykehus. Så det er jeg for. Men spørsmålet er hvordan organiserer og legger vi til rette for det? Og det som har skjedd i en god del sammenhenger er at oppstarten av tilbud, som hver for seg man kan si er greit og bra, svekker sykehuset som leverer tilbud til veldig mange flere. Vi må se dette i en helhet. Og derfor så ønsker vi at sykehusene, helseregionene skal være i stand til å be om og kjøpe inn og legge ut på anbud tjenester fra en lang rekke av disse stedene, slik at de bruker ressursene på en klok måte. I sykehusene, veldig mange av de som er i disse fritt behandlingstilbudene, ender jo ofte opp på sykehus for å få oppfølgingshjelp. Vi må ha en bedre sammenheng i det, og derfor organiserer vi dette på en annen måte. Regjeringen har flere ganger understreket at regjeringen ikke vil fjerne pasienters rett til å velge behandlingssted når de trenger behandling. Det statsministeren sier her nå, er veldig i kontrast til det som kom fram under høringen i helse- og omsorgskomiteen på fritt behandlingsvalg. Da sa 3 av 4 regionale helseforetak at de ikke hadde behov for å kjøpe ekstra kapasitet gjennom anbud. Så da må jeg nesten spørre om statsministeren kan redegjøre for hvilke konsekvenser dette vil få, både for pasienters mulighet til selv å kunne velge, for mange av disse pasientene er det helt avgjørende. De har forsøkt mange typer behandlinger og klarer endelig å finne en behandling de er motivert for, og som de lykkes med gjennom at de får velge selv i et friere mangfold. Og hva vil det få av konsekvenser for de behandlingsstedene som da ikke kommer til å få fortsette, fordi helseforetakene sier de ikke trenger å kjøpe flere anbud? Disse tilbudene gir god hjelp, mange av dem. Ikke alle, men mange av dem gjør det. Men det er basert på en markedsmodell, hvor tilbudene vokser opp gjennom en markedsløsning som vi tror er feil vei å gå. Vi vil bruke ressursene på å styrke vår felles helsetjenestene, og de midlene som har gått til denne markedsmodellen, vil vi bruke til at helseregionene kan anskaffe tilbud utenfor sykehusene der det er nødvendig. Og så skal pasientene få rett til å velge behandlingssted. Alle pasienter i spesialisthelsetjenesten skal kunne velge mellom de tilbudene som er tilgjengelige. Men det må være en overordnet styring på hvordan vi bruker ressursene våre. Pengene våre, fagfolkene våre, det må ses i sammenheng. Det er målet som vi styrer etter. Og da ønsker vi at folk skal kunne få bedre helsetilbud, bedre oppfølging. Og den markedsmodellen som ble valgt, var en feil bruk av ressursene, gjør at vi når flere, har ikke hatt påvirkning på ventetider eller annet, og det kan altså gjøres bedre, og det er den linja vi fører.